Jeg befinner meg på Lillehammer for å bli kjent med en av lisbjørntigrene som bor på Lillehammer. I dag skal jeg treffe Daniel Stokk. Bor du i noen gule rekkehus? Halla! Her står en tiger. Ja. Er det bra? Ja, det er bra. Nå er jeg klar for tur, ser du som? Ja. Har nettopp slukt i meg morgenen. Kaffen og frokost og... Det er bare ut og glede skit. Hva slags økt er du skal ut på i dag? Tre timer rolig. Bare sånn koseøkt, egentlig. Eller siden det er på natrustiden, så blir det jo ikke koseøkt da. Ja, for det er kupert, ja. Ja, det er en konkurransløype. Her er det. Der da. Smørbua. Ei, ei. Ja, det er tydelig at du er skiløper, da. Ja. Det som står i denne her er Racing Park, og så er det her... par som er vraka, men jeg bruker det på trening. Sånn, her har du rød er jo klister, grønn er jo iskaldt, blått er kaldt. Så har du gul par, det er liksom sånn midt i. Her er noe rød par som jeg sender inn til Fischer. Det står ut. Ja, et par klassiske, et par turski. Men så er ikke jeg, så lever ikke jeg å gå på langrenn heller. Jeg hadde egentlig trodd at det skulle komme ny snø, men det har ikke kommet enda. Nei. Så da bruker jeg vanligvis den her å holde i bunn. Og så siden det er minus 3, så ville jeg kanskje lagt den der, eventuelt litt, jeg hadde ikke så mye igjen av den blå ekstra enn der. Det er egentlig blå ekstra før. Nå er det vel en drøye to uker til Beito. Ja. Gleder du deg, eller? Ja. Begynner å bli litt sånn mett på trening, så det skal bli godt å konkurrere, drive opp... Drive opp treninga litt. Hvordan har treninga gått i sommer og høst? Den har gått veldig bra, ja. Synes jeg. Jeg har fått tatt steg i... Ja, jeg har staket veldig mye da, for det har vært akilleshælen min. Så... staket mye og opprettholdt skøytinga på det nivået jeg var på, og blitt litt bedre der også nå. Så jeg føler at jeg har tatt nye og viktige steg. Nå når jeg har fått på plass den stakingen, så merker jeg det i både skøyting og spesielt i klassisk da, at overkroppsstyrken og kapasiteten blir mye bedre, og det gjør at jeg har mer kort å spille på. Det må jo være en stor fordel å være på lag med masse langløpere, og hele staking og... Ja, det er uten tvil. Det er skikkelig inspirerende, så bare det å få ha den beste staken i verden på laget, liksom, Eliassen da. Mm. Han er god å stake og har lært mye av han. Jeg har prøvd å kopiere han litt, selv om ikke jeg får det til, men jeg prøver det i hvert fall. God tur, da. Ja, takk. Det er fint. Det var sånn koseøkt. Daniel, hva er det som fikk deg til å begynne å gå på skia? Jeg måtte feile litt med ryggen når jeg kjørte crosssykkel. Så jeg begynte å være med skiløperne i Vadsø skiklubb på styrketrening for å styrke opp ryggen. Og så endte det med at jeg ble med på rollerblades når de gikk på rulleski, og da plutselig begynte jeg å matche guttene når de gikk på ruller, så det var jo veldig artig da. Men så var det jogging og sånn, var jo forferdelig, da spiste jeg blåbær og sånt. Mens de andre sleit. Men det er liksom sånn jeg begynte, da. Daniel, ja? Hvem er Madeleine? Madeleine, det er kjæresten min. Barndomskjæreste og... samboer dag i dag. Nei, vi er jo som sagt barndomskjæreste fra vi var sånn 12-13 år. Så det er et par år vi ikke var kjæreste, sånn midt i det. Det var litt rock'n'roll, men... Men bortsett fra det, så... Jeg møtte henne bare over MSN.
MSN, ja. Hva var det på MSN, MSN som fanget din oppmerksomhet? Nei, det var jo profilbildet. Vi gikk jo på samme skole. Nei, det var på nettet, jeg blink. Ja, men det var noen profilbilder greier også der. Nei, jeg bare begynte bare å prate med henne, så sånn jeg skannet mer på Nettby og Blink og sånt etter hvert, og så så jeg jo at hun var ganske fin da. Så jeg tenkte, her må jeg jo prøve meg på. Men jeg husker faktisk hvor jeg møtte deg. Det var at du sto og spilte bordtennis på skolen. Og jeg tror faktisk det var jeg som lærte til deg, men da, når jeg stedte deg der, så sa jeg, han var så kjent. Det er veldig mange steder jeg ser du beskrevet som en ekte nordlending. Ja, jeg er jo direkte. Det er jeg jo. Så jeg er åpen, og så er jeg ærlig. Ja, jeg tror også det er det. Han er veldig direkte. Direkte med glimt i øyet, da. Jeg er ikke sånn... Jeg føler ikke at jeg er sånn der drittsekk direkte. Det er jeg ikke. Er du stolt når du ser på Daniel Garci? Ja, jeg er veldig stolt. Og jeg husker spesielt U23-VM i... Hva var det? 2013. 2005. Tredjeplass? Ja, da var jeg så stolt at jeg visste hva jeg skulle gjøre av meg. Da gråte jeg og gråte og gråte i... Ja, lang tid. Ja. Hva blir det til middag i dag? I dag blir det reinsteak. Jeg håper at ikke du har noen planer i kveld, så får du komme på reinmiddag. Mener du det? Ja. Fra vidda. Selv skutt rein. Nei, du har ikke skutt. Nei, jeg har ikke skutt meg. Men jeg har en kar som er veldig flink å heie på meg. Det er nå reiser han land og strand og heier på meg på de forskjellige rennene. Og så sponset han meg med blåbær. Sånn, altså, han fer i skauen og plukker blåbær til meg, så jeg får sikre blåbær. Fisketorsk? Fisketorsk, laks får jeg. Hallo! Takk for den hit. Takk for det. Så fint du var her. Ja. Er du alltid så ryddig? Ja. Er det? Er du sånne ordensmennesker? Ja, vi er jo to... Vi er jo to perfeksjonister som bor. Daniel, vis oss hvordan du bor, da. Ja. Hvordan dere bor. Vi kan begynne her, da. Smørboa, den så vi jo... Den har du jo... Den har vi vært i. Den er der. Det som egentlig skulle være bastua mi, da. Det ble walk-in closet. Hva skjedde der? Nei, man må velge sine kamper. Ja. Man må alltid gi og ta i et forhold. Så tenkte jeg, jeg trenger ikke den bastua så sårt. Det må jeg si, det var et ryddig walk-in closet. Ja. Soverommet? Oi, se det fine bildet. Du ser, jeg har tellekanter på longsene mine. Her er hverdagsklærne da. Ja. Nå har du piqué fra lys til mørkt. Skjorter fra lys til mørkt. Jeg blir nesten litt flau, jeg høres ut som en sånn crazy ryddeperson. Nei, ikke det altså. Her er jo den måtte jeg ramme inn da. Ja, fortell, hva er det? Det er bronsjen i U23-VM i Val d'Isère i 2014. Det var sykt digg. Bare liksom kult. Kult at en liten gutt fra Asia kan klare det her. Her tilbringer jeg mye tid da. Veldig mye tid. Jeg har jo... Nå er det jo FIFA 17 som gjelder, så jeg har jo PlayStation 4 og... Til min frustrasjon. Til hennes store frustrasjon. Hva slags musikk spiller du da? EDM, House, Avicii og Kygo og... Tror du det er glad for høytalderen, hvertfall når du trener slinge i stua? Ja. Slinge i stua, det... Men jeg må ikke henge frem det, altså. Jeg må hit og hente dem. Får du ikke ha slinge i stua? Nei, det er helt uaktuelt. Helt uaktuelt. Hmm. Jeg er streng da. Nei, altså det er ikke det peneste. Det er jo ikke helt urimelig av meg det å si at de må vekk liksom. Nei, det er innenfor. De henger jo liksom på utstilling her. Men nå i jula så kan du henge oppe, for det var litt sånn julepyntaktig. Og vi får se oppå. Ja, her er maleri som jeg fikk av Svensen. Av Emil da, når vi kjøpte leiligheten. Og denne her, den bruker jeg jo mye da. Lår og rumpe og nakke og... Det er kontor da. Her tror jeg dere har det bra. Ja. Jo da, vi trives veldig godt. Nå begynner jeg med slynge. Så liker jeg å trene mage først. Rygg, sider, armer,
Bein trener jeg ikke så mye her hjemme. Det går mest på maksstyrke da. Hvor mye styrketrening har du i forhold til trening på ski, tror du? 2,5 sånne her økter i uka. Man blir veldig sliten av å se på. Skal vi ha pause snart? Tøyer du ut mye, eller er det sånn som så? Nei, jeg lever etter ordtaket. Har du noen gang sett en elgtøye? Så hvis du har det, da skal jeg begynne å tøye, i hvert fall. Hva skjer, Daniel? Jeg må fyre grillen. Vi skal jo ha reinstek. Det beste resultatet blir med grillen. 1 kilo stek. Det tror jeg holder. Det blir bra. Her går den på grill. Nå koser du deg. Ja. Her er det egentlig som om jeg er på hytta. Når du står og... Jeg er jo sånn friluftsmenneske. Så den grilles hardt i 10 minutter. Før den settes i folie og kjøkkenhåndduk i en halvtime. Og så gjentar jeg prosessen. Det har jeg lært av en politimann oppe i Vadsø. Han slutter ikke å imponere. Du er type. Type, ja. Jeg tror du har gjort et varp. Ja. Det er sikkert du og Daniel. Ja, helt klart. Han er helt... Hun er helt rå. Jeg er ganske happy for at jeg får smak på dette her, altså. Ja. Dette er du vant til, da. Mhm. Er det sånn treningshylle her, eller? Ja. Etter intervall tar jeg alltid recharge. Og hverdagen tar jeg alltid den her. Så er jo, frokosten er jo alltid brødskiv og en boks makrell. Sikre på det? Ja. Det var fantastisk god mat, Daniel. Ja. Der kan du. Jo, takk. Det er deilig å ha han hjemme og lage mat, Madeleine. Ja, det er ordentlig godt. Da får jeg servert kvalitet, vil jeg si. Det kan jeg skrive under på. Ja. Men når han er ute og reiser, og, hva gjør du da? Jobber mye. Og kanskje komme litt foran skolearbeidet, liksom at jeg ligger litt foran enn det vi har i forelesningen da. Så prøver jeg å komme litt ajour der. Du tar jo 2 bachelorer på 4 år. Mm. Har du hatt noen idoler og forbilder, Daniel? Som cross-sykkel-kjører så digget jeg jo Ailo Gaup. Han synes jeg var sinnssykt rå, og er sinnssykt rå da. Nei, altså, Petter Northug er jo selvfølgelig, når han går mesterskap, det er bare til å få gås ut av. Så han er jo også et idol. Og så synes jeg Madeleine faktisk er et forbilde. Fordi, nei, hun er bare, hun har sånn stoppovilje, jeg har aldri hørt hun klage. Hun har så sykt mye energi og... Liksom, ja, jeg synes bare det er masse som jeg ser i hverdagen, bare wow, hvordan går den, hun var skikkelig gutt, så... Så det synes jeg, som at Lene er forbildet mitt, det er jo. Men så har jeg hatt 2 idoler, det er Ailo Gaup, og det er Petter Northug. Tusen takk for i dag, da. Takk. Takk, likeså. Veldig hyggelig å være her, og fantastisk mat. Du er en strålende kokk. Ha det godt. Takk for besøket. Ha det bra. Ha det bra.